Hvilke muntre toner i vår spill. Troende svarmer. Hvor enn vi ferdes rundt i Norge, vil vi ta vår strofe med og gi den varme den skal ha. Vi synger kampeguttas melodi. Gi dem vår harmoni. Til Sand i Ryfylke, der to gamle sagbruk har sett sinna i kok. Suldal kommune de ønsker å bygge et konferansehotell og båthavn, medan mange bygdefolk de vil bevare de gamle sagbruka. Sist lørdag så arrangerte Grendautvalget folkemøte for å protestere mot riving av disse sagbruka, og 150 personer møtte fram til dette folkemøtet. Men det er kanskje i seneste laget, for reguleringsplanen ligger fast, sier de i kommunen. Dette her må vekk. 22 arbeidsplasser skal inn her i nytt hotell med båthavn for å ta alle båtturistene slik til påske og alt sånt, så dette her må vekk. Dette her må slett ikke vekk. På grunn av at dette her er to unike sagbruksbygninger. Den ene er over 100 år. Og det er en konstruksjon som er helt fantastisk når du kommer inn i den. Ennå kan du fornemme lukten av sagmugg. De gamle sagtennene kan fortsatt bite fra seg. De siste årene har imidlertid bygningene stått til nedfalls. Gravemaskinen er allerede i gang med å fylle ut til båthavn. I 5 år har det vært jobbet med hotellplanene. Sagene må vekk for å gi plass til et toppmoderne kongresshotell. Her kommer det et hotell med 52 rom. En stor sal som kan ta minst 200 personer. Og dette vil være drivkraften for hotellnæringen og kursvirksomheten i Suldal kommune. Nei, jeg vil ikke ha noe hotell. Jeg er ikke noe for hotell. Jeg tror ikke det går an å ha et hotell her på Sand. Jeg skal si at jeg synes det er meningsløst å kaste vekk penger på de sagene der borte. Riv det ned. Få det vekk. Kommer et menneske her med 30 millioner og vil bygge et hotell på Sand, så skal vi ta imot den. Og da må ikke sagen være til hinder for oss å bygge et hotell. 4 overnattingssteder med bortimot 250 senger slåss i dag om gjestene. Men næringen frykter ikke et moderne kongresshotell på den beste tomten i Sand. Det kan bare virke som en magnet. Jeg tror Suldal kommune trenger et nytt hotell. Vi mangler det tilbudet i dag. Vi er godt representert med annen overnatting, men mangler flaggskipet som kan sette kommunen på kartet. Er det mulig å få tilpasset disse gamle sagene til hotellbygget? Ja, det er det. Vi har rent vurdert på det. Og grunnen det står på er ikke egnet, det må vekk, og så må det peles. Sånn at det blir atskillig mye dyrere, og da er det ikke aktuelt. Her har du en kapasitet av en mann som vil bygge et hotell, og han må jo få forholdet lagt til rette, slik så han vil ha det. Du kan ikke presse han til å bygge dette inn i disse vrakbygningene som står her. Jeg mener det at når det er snakk om kapasitet av en mann som en har tatt fatt i her, da mangler han en vesentlig del av sin kapasitet og sin bakgrunn for å gjøre dette. Når han ikke er villig til å vurdere muligheten av dette i et fantastisk kompleks her, da mener jeg at mannen bør sendes på kurs før han da kan komme igjen og så presentere noe. Han er ikke velorientert nok. Men nu är det slut på gamla tider, ja nu är det färdigt inom kort. Nu ska hela rasket rivas, nu ska hela rasket bort. Så jag tar farväl och stora tårar rullar på min kind.
Nu det slut på gamla tider, nu går 34 i himlen in. Norges største kraftkommune trenger en storstue. 2 kommunestyrevedtak de siste 5 årene støtter hotellplanene. Kommunen har gått inn med millionbeløp i planleggingsarbeidet. Suldal har hatt kraftutbygging fra 1958 og til 1986, og at det er bakgrunnen for at vi prøver å utvikle stabile og varige arbeidsplasser. Er det arbeidsplassen alene som betyr noe? Nei, det er det ikke. Det har like mye å gjøre med opprettholdelsen av hele samfunnsstrukturen vår, og ikke minst transportsystemet i indre Ryfylke. Og vi føler at utvikling av reiselivet er en av de sikreste og beste måtene å få oppnå de effektene på. Men nå aksjonerer Grenda-utvalget i Sand. De finner seg ikke i at kulturhistorie ble jevnet med jorden på denne måten. Nå har de selv gått i gang med dugnad på de gamle sagene i 13. time. Hvis hotellplanene ruller videre slik som de har gjort, og forutsetningene er at disse bygningene må vekk for at det skal la seg gjøre, da vil vi gå sterkt ut og forlange at disse bygningene skal bli seriøst vurderte med hensyn til å gå inn i et nytt hotellkompleks. Og hvis ikke det blir gjort, da vurderer vi sterkere virkemidler. Jeg oppfatter det slik at disse protestene kommer veldig sent. Denne diskusjonen om å verne sagene, den burde vi jo ha tatt når reguleringssaken var oppe i 87. Så kommunen kommer ikke til å ta hensyn til protestene? For å få dette i land. I 5 år har Halvard Bakka jobbet med planen om et nytt konferansehotell i Sand sentrum. Byggearbeidene skulle nå vært i gang, men liten vilje til å satse penger på et slikt hotell truer hele prosjektet. Det er klart at når vi går ut og ber om aksjekapital her, så kan ikke vi gå ut og si at dette blir en aksjekapital med stor avkastning det første året. Og da finnes det lite tålmodig kapital nå. Det tror jeg flere eller oss har funnet ut. Suldal har fått over 200 nye overnattingssenger i løpet av kort tid. Mange stiller derfor spørsmålstegn ved om det i det hele tatt er nødvendig med et nytt hotell. Et nytt hotell her på Sand sentrum, det vil jo være et sentrumsbygg med de fordelene som ligger i at folk som er gjester kan bruke sentrumsfunksjonene. Og det vil jo si at det er noe av det som ligger bak strategien til kommunen. Det er at vi trenger litt hjelp for å holde oppe de sentrumsfunksjonene og de spesialforretningene som vi har. Så det er turistene som skal holde liv i blomsterbutikk og sybutikk på Sand? Nei, ikke alene, men vi er jo såpass få i Suldal at vil vi holde oppe det tilbudet vi har, så må vi prøve å få litt støtte og hjelp for de som kommer her. Det er jo et spørsmål om hvordan vi greier også å få folk til å bo. Begge sagene skulle rives med mindre noen vil overta ansvaret for dem. Det skal bygges nytt hotell på tomta der de gamle sagene står. Kulturhistorisk verdi. For oss har det likevel vært en prioriteringssak, og der vi har prioritert næringsvirksomhet, hotellbygging, småbåthavn, framfor å ta vare på disse sagene. Og den prioriteringen den tok kommunen for mange år siden, og en lagde en reguleringsplan på dette området. Kommunen ville overlate den viktigste av sagene, Himsaga, til Ryfylkemuseet, til gjenoppbygging på neset utenfor museet. Museet sa nei, og uten at noen interesserte nå melder seg, innen 2 uker blir saga revet. For det omstridte planlagte hotellet skal ha ferdig planert tomt 1. april. Gårsdagens vedtak vekker reaksjoner. Ja, det synes jeg er trist. Jeg synes det er til å grine av. Og det vi gjør her på Sand nå, det er jo å fjerne et av de viktigste dokument om fortida til Strandstaden og det arbeidslivet og det næringslivet vi har hatt her. Og at det skal skje i vår tid, og samtidig som kommunen bruker mye penger på nybygg i området, det synes jeg er ganske trist. Det eneste håpet nå, det måtte være Vassdragsmuseet, som sitter og har styremøte i dag, og som jeg vet kommer til å diskutere saken. Andre muligheter ser ikke jeg nå. Men vil Vassdragsmuseet redde sagene? Det er nok en sak som i prinsippet vedrører Norsk Vassdragsmuseum med den formålsparagrafen vi har. Men på dette stadiet så synes ikke vi det er riktig å gå inn i denne saken. Og der står saka om sagene på Sand. En lang historie nærmer seg nå slutten, for mange en tragisk slutt, der det gamle knuses for å gi plass til det nye. På Sand i Suldal.
Ja, det har tatt lang tid, over 10 år med krangel om hvor hotellet skulle ligge og hvem som skulle betale fornøyelsen. Men i dag satser kraftkommunen Suldal på hotell. Johan Veka, han skrev om Øystein Underbakke, hotellmann i gamle Suldal, 18-åringen som kom hjem til Osen og som hadde fått føre seg at han skulle bygge hotell. Og det 120 år siden dette hendte. Slikt ble det folkesnakk av. Det rivende gale, sa folk. Det går aldri, sa folk. Bygge hotell på Osen, midt i steinrøysa. Det går bare ikke an. Men Øystein, han bygde hotell, og det gikk godt. Han fikk til og med besøk av kong Leopold av Belgia som en av de første gjestene, og hotellet det ble en viktig brikke i en ny reiselivsutvikling i Suldal og i Ryfylke. Parallellen til i dag søkte, jeg skal innrømme det. Og ordføreren har slett ikke tatt mål av seg til å erstatte kong Leopold. Men meningene har vært delte. Diskusjonene har vært mange, og jammen har det tatt sin tid fram til at vi i dag står her og kan åpne hotellet. Mange har sagt det går aldri. Andre har sagt det skal gå. Det er viktig og det er rett å satse. Kommunen vår og regionen vår trenger et nytt hotell. Næringslivet og reiselivsnæringen vår trenger det også. Dagen i dag er et resultat av et målrettet arbeid fra kommune og andre offentlige instanser, fra næringslivet og fra privatpersoner. Hotellet hadde ikke stått her i dag uten offentlig innsats, det vet vi. Men hotellet hadde heller ikke stått her i dag uten en utrettelig innsats fra initiativtakerne, en innsats som har vart i over 10 år. Det står respekt av den innsatsen. Jeg synes ikke det er rett selv på denne dagen å gå helt vekk og utenom det som var den vanskeligste delen av diskusjonen om hotellet på Sand. Og det var diskusjonen rundt brytningene om sagene. Det var en vanskelig diskusjon for oss, og den skapte sår i lokalsamfunnet vårt. Og vi skal ha forståing, og vi skal ha respekt for de som fremdeles mener at vi i kampen om sagene valgte feil. Men det var ingen diskusjon og ingen kamp for og mot hotell. Det var en storhending på Osen i 1875 når en åpnet et nytt hotell. Og jammen er det en storhending også på Sand i 1996 når vi åpnet et nytt hotell. På mange måter er det et uttrykk for at vi krummer nakke og rygg imot dystre spådommer, imot det som blir oppfattet som en normalutvikling, at flere og flere arbeidsplasser blir flyttet fra distrikter og inn til byer og mer sentrale strøk. La hotellet her på Sand være en kjæring imot strømmen i så måte. Godt folk, det er ingen fredsmekler som står her og skal åpne hotell i dag. Vi hadde sett frem til at Thorvald Stoltenberg, om ikke akkurat fredsmekleren, så politikeren og ambassadøren skulle vært med og sette en ekstra spiss på denne merkedagen. Og vi leier oss for at sykdom setter et hinder for det. Men viktigere kanskje enn hvem det som står her og kløpper ei snor, er det at alle vi som er samlet her nå, i fellesskap ønsker å markere denne dagen som viktig for reiselivsnæringen i Suldal og i hele Ryfylke. Jeg er trygg på at vi er samlet bak ønsket om at hotellet her på Sand skal bli en motor for reiselivsnæringen i hele regionen til felles beste. Vi har fått et fint bygg, vi har fått et fint anlegg, grunnlaget er lagt. Vi har hver våre oppgaver og våre utfordringer videre.
De utfordringene, de skal vi ta i fellesskap. Med disse ord så gjør vi oss da klar til å foreta den offisielle åpningen av Ryfylke turisthotell.